Mina kaller deg daddy, og det synes kommentarfeltene rart. Ja. Har du fått noe, har du sett noe til disse reaksjonene, at hun kaller deg daddy, fordi daddy jo et uttrykk som forbindes med andre, ja. Andre områder? Ja, nei, altså jeg kan jo skjønne at folk kan tenke at det litt, litt rart, men for oss er jo... Jeg er på helt på laget ditt, jeg synes det kjempetoppelig. Så, altså det, det kommer av at, at min farfar ble kalt for daddy, og, som da fra England, og så gikk han bort på grunn av kreft, og så etter hvert så begynte jeg jo bare, altså selv bare begynte å kalle min far for daddy. Mm. I voksen alder, og så gikk han bort av kreft også i veldig, da han var veldig ung. Og så synes jeg det var koselig å ta med på en måte, noe fra disse, disse to gamle karer videre inn i min og vår lille familie. Da. Og da ble det at vi ble enige om at jeg da skulle bli kallende daddy. Da. Så det er den lille historien bak det. Og så synes vi det fungerer for oss. Fortsett med det. Det veldig hyggelig. Absolutt. Og så må du slutte å kalle meg daddy, fordi hun gjør det på jobb, og det helt upassende i hvert fall etter denne historien her. Ja. Masse lykke til i kveld, begge to. Lykke til. Hjertelig takk.